Eller kanskje han bare går for pengene også. Han burde egentlig gå for pengene. Han har ikke nok penger til å... han har ikke nok penger til å kjøpe stjerna, så jeg, Luigi, går for kista da. Eller går for Peach, hun har veldig mye penger. Ikke gå for meg. Jeg har jo ikke mye penger, du kommer ikke til å få noe stjerne av meg nå. Jeg tar Peach. Han går for Peach. Du har 114 minutter. Klarer han det? Og han klarer det. Very nice. Du trenger ikke så mye penger. Good job, Luigi. 38. Holy shit. Og det er jevnt mellom de, da. Nå er det 5 runder igjen. Oh, hello, I'm Koopa Troopa. There's a very little time left. We're down to the last 5 turns. I wonder what the standings are now. Now I will announce the current standings. First, Wario. It's a me, Wario. Second, Peach the Beach, Luigi. And last, Mario. Who will become the superstar? My prediction is that... Mario, som på siste plass, vil vinne. Altså, det han sitt spill, det Mario Party. Men det skal være... Hvis han klarer å få til et comeback på 5 runder, da... Ja, vi får se. Finally, I have an announcement. From this round until the game ends, blue spaces... and red spaces will be worth twice as much. Also, when you pass start, your bonus is now worth 20 coins. This is truly amazing. If used correctly, this is the perfect chance for a comeback. The final stage has come. Keep your eyes on Superstardom, and good luck. Og så sa han ikke noe om det, men jeg vet ikke om det skjer at hvis vi lander på samme space, altså hvis jeg ligger på den space her nå, og Peach lander på samme space som meg, så blir det en duell. Jeg tror ikke det er, jeg tror kanskje det er i Mario Party 2, ikke det her. Jeg vet ikke, men vi får se om vi rekker å komme oss rundt og få kjøpt en stjerne til. Jeg håper som sagt at noen lander på et spørsmålstegn nå. Nesten. For hvis ikke, så tror jeg Peach kommer til å stjerne. Eller nei, jeg kan enda at jeg rekker å skaffe en stjerne, så kanskje jeg skal la være å håpe på det. Han, Luigi, har i hvert fall en stjerne til. Han har heldigvis ikke nok til å stjerne en stjerne akkurat nå, i hvert fall. Han enda er mye stjerne-stjerling som kommer til å skje på slutten her nå. Vi har ganske mye penger, og alle er her borte, så... Stjerne fra Peach nå da. Hun har så mye penger. Din jævla kødd, ass. Spam B, spam B. Ikke mye penger nå, du tok alt for mye sist. Du gjør ikke det igjen. Stopp! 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 Jævla kødd, ass. Det er for mye. Det er for mye. Hot rope jump. Åh, den vinner alle på. For det er, liksom, det er 20 hopp, og hvis du får til alle, så vinner alle. Det er ikke sånn at det er liksom, alle er nødt til å... Nei, så er det en... Alle må samarbeide. Ready, go! Altså, jeg trenger pengene, da, så jeg kan jo ikke... Den runda her kan jeg ikke feile for moros skyld. Kan ikke sabotere akkurat her nå. Og da... Ah, ok. Ah, shit. Begge vi er... Jeg er så dårlig på å treffe med de punchene. Gange, Jesus! Huh. Nei, hold down. Jeg redda Mario i hvert fall. Ok. Det er vanskelig å være de som skal beskytte her, altså. Åh, damen, jeg glemmer helt å følge med på de swampene, jeg. Men Peach er der, Peach er der. Åh, damen. I got your back, Peach the Beach. Jeg trenger penger, så jeg kunne ikke sabotere det. Finish! Finish! I needed the money! Og det tror jeg, men ja, nå har vel de nok til å... Ja, de har mer nok til å stjele. Men Luigi har gått forbi. Peach har ikke gått forbi. De har ikke Mario heller, tror jeg. Ok, nå må vi kaste høyt. Kom igjen. Mario! 4! Å, det var nesten vi endret på det. Det hadde egentlig vært bra om vi hadde gjort det nå. Shit. Det er nok til å kjøpe stjerne, og så kommer du ikke til å rekke å stjerne stjerne akkurat nå, men du kommer til å gjøre det. Nei, jeg må bare få kjøpt den. Jeg må rekke i hvert fall å kjøpe en stjerne, før det er over. Jeg kommer ikke til å rekke å få inn noen penger, og sånn til å stjerne en stjerne, men jeg må i hvert fall få kjøpt inn en stjerne. Jeg håper at han kastet såpass høyt at han går forbi
Bu nå, så at de kan ta enda en runde til å skaffe nok penger til å stjerne stjerne. For da er jeg ned på 4 hvis begge, hvis både Mario og Peach stjerner fra meg nå. Gå forbi, sånn ja, nice. Stjern fra Peach nå da. Du har så mye penger. Ah, det her er computeret mot the man. The real fucking human being. Stopp, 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 please stopp. Ok, vi har i hvert fall nok penger til å kjøpe en stjerne. Nå er spøkelse nådeløst, altså. Å, din forbanna kødd. Nå lander dere på spørsmålstegnet. Nå alle elementer av Peach, passert. Det har hun, det tror jeg hun har. Fader, altså, det var det verste tidspunktet for han å gjøre det. Ok, men han... Ok, vi mister en stjerne til Peach nå, da har hun 4, og vi har 5. Ja, det skal ikke så mye til, altså. Hvis jeg ikke får nok av de der bonusstjernene, så... Type drop... Å nei, vent, er det det... Nei, det var ikke det samme. Hva er det her for noe? Å, den driten her, ja. Å, den er vanskelig å være alene på. Den har jeg vært på alene på et par ganger. Jeg skjønner ikke hva du er nødt til å gjøre. Jeg treffer jeg kanonkuler, jeg har falt av, og jeg... Jeg vet seriøst ikke hva strategi... Dævlig vanskelig jeg traff med en gang. Du må virkelig få den til å falle ned. Der ja, sånn! Det skjedde med meg sist, og jeg vet ikke hvordan jeg skulle ha klart å dodge av det. Den er det vanskelig å være alene på, altså. Ja, men det skal ikke så mye til. Jeg hadde et godt forsprang. Men nå er det blitt gjemt. Det er ikke greit at ikke jeg kastet så høyt nå. Nå er Bowser der. Nå kommer Peach og stjerner stjerne fra meg. Da har hun 4, jeg har 5. Plutselig er det gjemt. Det er plutselig gjemt. Hadde som sagt, det er akkurat sånn som Ruben gjorde det nå på Mario Party Superstars, at han hadde et bra forsprang. Og så hentet vi, i hvert fall jeg, computeren hentet seg ikke så veldig inn, men jeg hentet meg inn, og så vant jeg på slutten, men nå er det veldig jevnt mellom meg og Peach, altså. Kan noen lande på det spørsmålstegnet nå? Så at jeg i hvert fall får kjøpt meg en stjerne før det er over. Jeg kommer ikke til å få nok penger til å stjerne en stjerne, i hvert fall. Pluss at Bowser er der og kommer til å stjerne 30 kroner fra meg på det der stygge baneringen. Kom igjen nå, Luigi, redd meg. Havn på et spørsmålstegn nå. Hvorfor stikker dere bort der? Ja, hvorfor stjerner dere, selvfølgelig. Det går opp til 10. Nei, det er plutselig blitt gjemt her, altså. Det spørs helt hva de bonusstjerner er. Jeg må egentlig prøve... Kanskje jeg burde prøve å samle opp noen penger nå, at hvis både meg og Peach har like mange stjerner, så vinner jo hun. Jeg må vinne disse siste minigames, altså. Jeg har fortjent opp noen penger, altså. Her kan jeg få tjent inn litt penger. Men Bowser er der, vet du. Da mister jeg jo 30 kroner med en gang. Nei, det er blitt plutselig gjemt her. Nei, det er den, ja. Ok, så det er egentlig veldig flaks på hvor... Det spørs helt hvor skatten havner, egentlig. Jeg har lyst til å si midten. Jeg bygger veien inn mot midten. Og så får vi bare se litt hvor de graver og sånt nå også. Vi finner noe... Den peker ned her, ja, ned her. Spam, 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 spam. Den er nede her et eller annet sted. Og der er den! Den er bare jeg som fikk den! Jeg tror det var Luigi, ass. Fuck. Begge to var på den. Jeg hadde fått meg at den bare lever Mario der, så jeg bevegde veien mot der i stedet for inn mot midten. Fuck, det er plutselig blitt jevnt, altså. Ja. Det er egentlig bare best å power igjennom her nå, så får jeg stjert litt penger. I verste fall. Stjert det fra Peach. Nå kjøper vi den stygge baderingen. Som har pigge på og kjetting. Det burde jo si seg selv at den ikke kommer til å være noe bra vare. Men vi får stjert litt penger. Du vet allerede hvem det skal bli fra. Det er for jemt mellom meg her, så vi må bare få vekk det. Som sagt, hvis vi begge har like mange stjerner når vi kommer på slutten, så vinner hun på grunn av pengene. Ikke nå lenger, for nå har vi faktisk like mye. Bare glem det, vi har ikke det. Nei, plutselig er det jemt, altså. Men nå må hun betale i hvert fall mer enn 10, da, for å... Hun betaler i hvert fall 11. Nei, det er som sagt, plutselig er det jevnt. Vi
Hvis vi, altså, så bra som vi har gjort det nå, så kan vi ikke tape på slutten, altså. Det synes jeg ikke. Og plutselig er Luigi der oppe også. Nå har han plutselig 4 stjerner også. Det forspranget jeg hadde ble bare spist opp så jævlig. Det var sikkert et punkt hvor spillet hørte meg at jeg jinxet det, og så har vi da kommet hit. Og nå er det meg alene. Crane Game. Fuck. Pipe Maze. Nei, det er bare flaks, ja. Ok, så han må i hvert fall ikke Peach få han. Eller Luigi, egentlig. Ok, jeg vet ikke hvem som... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å følge med på de røra. Nå tror jeg ga han til Peach, faktisk. Nei, det gjør jeg ikke. Mario? Nei, det er Peach. Nei, Mario? Jeg håper det er Mario. Det er Mario. Nice. Jeg liker at når Mario feiler, så ligger han på siden der og twitcher litt i randet. Nei, men det var det beste at Mario fikk den, faktisk. Nå er det Luigi som er ganske konkurranse. Siste runde her, vi kommer ikke til å rekke å få til noe her. Rett og slett. Det er ikke noe vits at vi bruker noen penger på noen greier nå. Nå må vi bare... Ja. Det var nesten du hadde rekt å få til en stjerne til, men du hadde ikke nok penger uansett. Mario rekker heller ikke å få en stjerne til. Og Luigi skal ta seg en one-player game. Før vi har siste minigame. Ah, jeg håper hvertfall at det er minigame bonusstjerne. For den burde være vår. Og hvis det er... Ja, det spørs helt hva de kommer til å bli. Det er som sagt veldig jevnt mellom meg, Peach og Luigi nå. Og vinner Luigi har mest penger også, så hvis meg og han har like mange stjerner, så vinner han. Så det er heller ikke bra. Jeg burde egentlig ha skrevet penger på han i stedet med Book Bowser... Nei, Book... ja, du. Nei, det er plutselig bare det jevnt, altså. Spørs helt hva bonusstjerne blir. Jeg tror han rekker det akkurat. Ja da, han rekker det akkurat. Med ett sekund. De liker å gi seg selv litt smerte først før de klarer det, de der i one player game, de computerene. I hvert fall med det trestubbe-greiene. De liker å få et par skarpe trestubber opp i ræva før de faktisk klarer det. Ok, siste minigame nå. Det er mot Peach. Så er det den igjen da. Altså, Crane Game hadde vært veldig greit hvis det hadde blitt nå, for da... Og Peach hadde stjert penger fra Luigi. Eller, nei, det hadde ikke vært... Vet du hva? Vi må bare... Det får bare gå som det går. Men det er for jevnt. Jeg liker ikke at det er så jevnt. I hvert fall ikke når jeg hadde det jækla bra forspranget, og så har det bare blitt spist opp fullstendig. Spist opp fullstendig. Den tror ikke jeg fikk engang, jeg vet ikke. Den mynten der er min i hvert fall. Det er også disse som faller ned. Den fikk Luigi, ja. Det er best å være alene på den der. Jeg tror vi samlet opp 1 eller 2 kroner, ja. Det var ikke mange i hvert fall. 3 stykker. 32 på Peach da, Jesus. Å faen, nå har begge de to mer penger enn meg. Nei, det kommer ned til bonusstjerne altså. Men minigame bonusstjerne burde være her. The set of turns have ended, so now I have announced the result. So, who will be the superstar? The person with the most stars is the winner, so first... For jeg kan ikke ha like mange stjerner som Peach og Luigi, for da går det gærent. So first, let's take a look at everybody's stars. Jeg har mest, men det er bare en. Så det er så... If it can't be decided by stars, then the most go to the coins.
must go to coins, yeah. So let's see how many coins everybody has. Everybody's coins look like this. Ah, nesten 100 kroner han, Luigi. Before announcing the superstar, I will announce the winners of each award. These winners will each receive bonus points. First is the Game Star. The award goes to the player who collected the most coins in minigames, then må være meg. Yes, the Game Star award goes to Wario. Da vi oppe i 6 stjerner. Veldig bra. Neste Coin Star Award. This award goes to the player who collected the most coins throughout the game. Jeg synes de andre samlet opp... Ja, jeg litt usikker på den. Det kan ikke være Mario i hvert fall. Men både Peach og Luigi hadde mye samlet opp ganske mye penger. Jeg samlet opp ganske mye penger i starten, men ikke mot slutten. Nei, det er jevnt. Hvem er det? Det er Peach. Da har hun 6 stjerner. Nei, hun har 5 stjerner, jeg har 6. Ok, hun er ikke nødt til å få en T nå, for da er jeg fucked. Åh, shit, jeg kommer ned til denne, ass. Happening Star. Jeg tror ikke det er meg, ass. Jeg tror ikke jeg landet så mange på den. La det være Luigi eller Mario. Det er Peach. Åh, nei. Peach og Mario. Da tror jeg vi tappte, ass. Åh, nei. Nei, nei, nei. Jeg tror vi tappte bare på grunn av pengene. Fuck. Altså, så bra som vi gjorde det, da. Fader. Bare på grunn av pengene. Peach the beach. Ja, hva skjer på brett nå? Vi vant ikke. Helsikke, det er første gang jeg taper, da. Når jeg spiller alene, i hvert fall. Men ja, det skjer den cutscene her likevel, da, så kanskje... Kanskje vi får fullført på den her. Men jeg vil jo faktisk vinne på den mappen her, da. Men da får jeg spille det når jeg ikke tar opp. Bare så jeg får en seier på det her. Det ble andre plass, rett og slett. Mario... Ja, han ble spist av en fisk, tydeligvis. Der går den. Skal fisken kose seg med han. Og så har alle folk som måtte være Peach, da. Nei, æsj. Æsj er meg! Det var seriøst bare på grunn av pengene. Det var... 17 kroner var å snakke om. Fader at både hun og... Jævla stykk tryde hun kom med der, det så jeg nå! Jo! Fader at vi tappte bra penger, altså. Men det var jevnt, det var jevnt. Vi gjorde det så jæklig bra i starten, og jeg tenkte at spillet kjente det og følte det sikkert at jeg jinxa det, og at jeg tenkte at der har jeg, nå har jeg 6 stjerner, og de andre har bare 1 og 2. Men de hentet seg inn på slutten. De stjerte stjerner, de kjøpte stjerner. Fader, altså. Det var bonus. Det var game for å samle mest penger i minigames, den vant vi. Og så vant Peach på å samle mest penger i løpet av gamet. Og så var det den event space-greiene. Nei, det er første gang vi taper her, da, men da har vi i hvert fall spilt. Jeg kommer ikke til å ha noe nytt opptak av dette mappet hvor jeg vinner. Jeg kommer bare til å spille det på fritid, tenker jeg, bare så jeg får en seier her. Ja, jeg er ikke nødt til å vinne på hvert eneste map. Jeg regnet med at jeg kom til å tape til slutt, i hvert fall når jeg begynte nå å spille på hard. Og det ble jo såpass jevnt, og det virket som at vi allikevel fikk liksom den der stjerna for mappet, da. Muligens, jeg vet ikke. Men ja, vi tar avsluttet her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Mario Party på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. De hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.